Det norske myntverket har i en årrekke samarbeidet med Samlerhuset Norge om utgivelser av medaljer i svært høy kvalitet med omfattende tilleggsdokumentasjon. Medaljer, til forskjell fra mynter, er ikke et gyldig betalingsmiddel og har derfor ikke pålydende verdi. De gis gjerne ut ved minneverdige hendelser eller jubileer, eller for å hedre mennesker og begivenheter. Det norske myntverket på Kongsberg har produsert mynter og medaljer siden 1686, og er en av Norges eldste bedrifter. Kvalitetsmessig ligger de i verdenstoppen, og det som først og fremst gjelder er godt gammeldags tidkrevende håndverk. Ved de fleste utgivelser må det lages en gipsmodell av motivet. Dette er en møysommelig og krevende prosess som krever tålmodighet og kunstnerisk presisjon. Når designet er komplett i gips, leses dette inn elektronisk før det freses ut på et pregingsverktøy i riktig størrelse. Dette verktøyet fungerer som et stempel som brukes i pregningen. Men før det kan brukes i preging, trenger stemplene finpuss og polering for å få et fullstendig plettfritt og perfekt motiv. Det ferdige stempelet monteres så på pregningsmaskinen, og man gjør en prøvepregning for å kvalitetssikre stempelet og for å finne det optimale trykket som skal brukes. Her gjøres eventuelle justeringer før produksjonen kan starte. Pregningsmaskinene til myntverket presser hver enkelt medalje med flere hundre tonn trykk, og alle gjennomgår en nøye inspeksjon for å få et perfekt resultat. Enkelte medaljeutgivelser skal også delvis belegges med gull eller platina i etterkant av pregningen før de er ferdige. Flytende metall påføres utvalgte deler av medaljen for hånd, i dette tilfellet gull på en sølvmedalje. Dette er en krevende prosess som stiller høye krav til nøyaktighet, spesielt på medaljer i mindre størrelse. Gummihansker og et støvfritt miljø er helt nødvendig i fremstillingen av medaljer i proof-kvalitet. Et eneste fingermerke betyr i praksis at medaljen er ødelagt. Her inspiseres hver eneste medalje nøye før de pakkes trygt i beskyttende spesialemballasje. Selv den minste skramme eller fingermerke fører til at medaljen vrakes. Utgiveren av en medalje fører nøye kontroll over opplaget, og det produseres aldri flere medaljer enn opplagsbegrensningen. Dersom opplaget blir utsolgt, ødelegges stemplene som har blitt brukt i pregningen, slik at en identisk medalje aldri skal kunne trykkes opp, hverken her eller andre steder. Frigjøringsmedaljen med motiv av kronprins Olav og Max Manus, utgitt til samlingen Alt for Norge, nådde sin opplagsbegrensning på 25 000 eksemplarer og ble dermed utsolgt. Historisk dokumentasjon er en viktig del av samleopplevelsen i en medaljesamling. I samlingen Alt for Norge er Norges Hjemmefrontmuseum faglig ansvarlig. De kvalitetssikrer utvelgelsen av motivene og skriver tekster til de ulike hendelsene og temaene som minnes. Den historiske dokumentasjonen som følger med hver medalje er utformet av profesjonelle grafiske designere. Dette gjør at alle elementene i samlingen har et gjennomgående uttrykk som passer til samlingen. En komplett medaljesamling er dermed et flott historieverk.